Hei, jeg heter Nina, dette er mitt syrom, og serien min Ninas syrom. I denne episoden så skal jeg vise deg hvordan du kan sy sammen denne blusen. Jeg har tegnet den ut etter gratismønsteret fra Lutherlå sin brosjyre, som du kan finne på nett, men du kan fint bruke disse teknikkene også på andre bluser. Denne blusen har en krage med det som heter fast stand. Det betyr at kragen er i en del. Den har isette ermer, og den har knappestolpe. Den har innsnitt inn horisontalt her ved bysten, og 2 innsnitt bak ryggen. Jeg har ingen sømutdanning. Jeg gjør dette bare på hobby, og teknikkene jeg viser deg i denne filmen er sånn jeg har funnet ut at det var enkelt for meg å sy sammen denne blusen. Dette var første, det er andre, så jeg har testet litt. Når jeg skal finne ut hvordan jeg syr ting, så bruker jeg mye disse lærebøkene fra yrkesfagopplæringen, og jeg kan anbefale hvis du vil ha noen sømteknikkbøker, så er disse veldig gode. Når det kommer til stryking eller pressing av innsnitt, og særlig de horisontale, så er det mye diskusjoner om hvilken retning de skal gå. Derfor har jeg forholdt meg til den boken jeg viste dere, og i den boken så sier de at alle horisontale, altså disse innsnittene, skal strykes nedover. Og alle innsnitt som går på tvers, altså på lengden, de skal strykes inn mot midt foran eller inn mot midt bak. Så bare vær klar over det, at det kan være at dere finner det andre steder på andre måter, men jeg har forholdt meg til det, og det blir bra uansett hvilken vei du stryker det. Greit. Da håper jeg at du vil kose deg med å sy. Det er en lang film, og jeg har delt den opp i avsnitt, og de avsnittene finner du under hvis du er direkte på YouTube, sånn at du kan klikke deg frem til akkurat den seansen eller det avsnittet som du ønsker å se. Så håper jeg også at hvis du syr en bluse, at du legger den på Instagram og tagger meg, eller i inspirasjonsgruppen min, for jeg har jo veldig lyst til å se hva dere lager også. Men da går vi i gang og syr bluse. Jeg har klippet ut alle deler, jeg skal bare vise dere hva jeg nå tar hensyn til før jeg går i gang med å sy. Bakstykket har jeg klippet mot brett, og jeg har rette mot rette, for da kan jeg gjøre markeringene her på bakstykket, da kan jeg gjøre markeringene her på vrangen, hvor jeg etterpå likevel skal sy de. Så jeg har lagt mønsterdelen min over her. Tatt en hvilken som helst merkepenn og ringet ned i hullet som jeg laget i innsnittet. Sånn at jeg har de her. Jeg pleier ikke å tegne opp, men det kan du jo selvfølgelig gjøre. Så har jeg snudd. Snu mønsteret. Og merke på samme måte, og pass på at det ligger da helt nøyaktig på mønsterdelen på stoffet. Det er bakstykket. Her er begge forstykkene på samme måte, rette mot rette, sånn at jeg kan gjøre markeringene bakpå. Det drar seg litt etter stoffet. Jeg har klippet det nøyaktig. Så det jeg har markert her, det er altså bretten til sømmonnet her. Det er bretten til hele belegget der. Og jeg har markert også midt foran, hvor etterpå er der hvor vi kommer til å feste knapper og sy knapphull. Så har jeg markert punktet for innsnittet, og punkt her ute, sånn at de treffer hverandre på likt. Det har jeg gjort både på
venstre og høyre forstykke, og fremdeles er det ingen forskjell på de før vi setter i knapper. På forstykkene så skal vi også ha stabilisering på begge sider. Vi skal ha da denne mønsterdelen som vi laget, som er stabiliseringen på stolpen. Og som du ser så går ikke den helt ned, og det er for at jeg skal brette opp 2 ganger etterpå. Da trenger jeg ikke så mye stabilisering der nede. Så de har jeg klippet, og de må strykes på nøyaktig. Så her må vi ordentlig jobbe for å få det fint på. Det samme for ermene. Her har jeg også markert toppunktet, og så disse 2 punktene som vi tegnet inn, ikke de neste øverste, men de 2 neste. Fordi at her må jeg ha en liten holdningstråd senere for å holde inn ermene vi skal sy det inn. Jeg har valgt å ikke markere her nede til den 2,5 cm bretten, for det kan vi måle oss opp når vi bretter etterpå. Kragen klipper du ut i 2 utgaver, altså 2 stykk. Og så stryker du stabiliseringen på det som skal være underkragen, altså det som ligger ned mot skjorten eller blusen etterpå. Og i tillegg så ser dere her at jeg har klippet av en sånn liten skråkant på alle, for å ikke ha stabilisering helt ut i hjørnene når vi skal vrenge. Så ta et lite snitt på stabiliseringen på alle hjørnene. Når vi nå skal i gang å sy denne blusen, så for det første så synes jeg at du skal kose deg med arbeidet. Så vi skal bruke lang tid og ikke gjøre noe forhastet. Så vi begynner nå med å forberede alle delene vi har klippet ut. Og det betyr følgende. Vi skal stryke strykeinnlegget og stabiliseringen på underkragen, forsiktig. Og vi skal feste stabiliseringen på begge forstykkene. Og det må vi også gjøre nøyaktig. Og det betyr at vi ikke kan forhaste oss. I tillegg må vi passe på når vi stryker at vi ikke drar i stoffet, for ofte er disse fine blusestoffene vevd på en måte som gjør det lett at de forskyver seg, og du kan stryke de helt ut av fasong. Så egentlig så mener jeg ikke stryke, jeg mener mer at du setter strykejernet ned og flytter det. Jeg liker også å sy en søm rundt halsåpningen, for noen steder her blir den veldig skråklipt, og det gjør også at den har en veldig mulighet til å bli alt for lang. Når vi har strøket på stabiliseringen, så går vi i gang på forstykkene og gjør klar til knappestolpe. Så vi skal brette inn den ene centimeter sømmene, og så skal vi brette inn hele belegget, og så skal vi sy en søm nedover på begge forstykkene. Når vi har gjort det, og tatt altså knappestolpene, så syr vi alle innsnittene vi trenger. Vi syr skuldersømmer, sidesømmer, vi syr ermer. Nei, det er ikke sikkert. Jeg tror jeg syr kragen før jeg syr ermene, for jo mindre vi har å jobbe med, jo bedre er det. Så vi syr kragen først, og så syr vi i ermene. Så skal vi legge opp ermer og bluse nede, og så til slutt så skal vi finne knappeplassering og sy knapper og knappull. Da er faktisk blusen ferdig. Så dette tar vi rolig og forsiktig, og så koser vi oss med det. Jeg begynner med underkragen, og har strykejern og et bakepapir, og så holder jeg. Jeg stryker ikke, jeg holder, og ca. 8 sekunder per område. Legg delene flatt så lenge du kan når de kjøler seg ned. Når vi først driver og stryker, så kan vi gjøre klar overkragen også. Her er det et lite triks å stryke opp sømhåndene før vi syr det sammen. Og sømhåndet mitt er 1 centimeter.
Og vi skal bare gjøre det på den nederste delen av kragen. Hvis du ikke bruker damp nå, så blir ikke det så varmt for fingrene. Spissene her fikser vi senere. Ta ut den. Sånn. Der. Så er det forstykket. Jeg legger denne kant i kant med strykeplaten min, for da vet jeg at jeg har en rett kant her, og jeg må holde den rett gjennom hele. Og så skal denne altså 1 centimeter inn der, og nedover. Sånn. Så lar vi den kjøle ned, mens vi gjør det samme på den andre. Sånn. Nå er første nedkjølt. Da begynner jeg med å brette inn sømmene her 1 centimeter. Nå skal vi brette belegget til baksiden, og vi skal følge denne kanten her som brettekant. For nå har vi vært helt nøyaktig på hvor vi strøk den på, sånn at herfra og ned skal det nå være en rett linje. Så jeg kjenner med fingrene der. Jeg liker å feste noen knappenåler, bare for å holde den på plass mens vi holder på med innsnittene. Sånn. Det neste vi nå gjør, det er å sy innsnittene på begge forstykkene og på bakstykket. Jeg nåler alltid innsnittene mine før jeg begynner å sy. Da gjør jeg det sånn at jeg har mine 2 punkter her som jeg har markert fra mønsteret. Så tar jeg en knappenål og stikker inn i den ene. Og ut fra den andre. Og så bruker jeg det som et slags anker. Så finner jeg sluttpunktet på innsnittet og bretter stoffet sånn at knappenålen står rett opp. Da ligger de over hverandre. Og merket her kommer akkurat i bretten.
så setter jeg en knappenål akkurat med merket der, for det så langt jeg skal sy. Men nå setter jeg flere knappenåler, for disse stoffene er glatte og kommer til å forskyve seg. Sånn, og da kan jeg ta ut den. Sånn. Nå skal vi sy innsnittet herfra og bort dit i en helt rett linje. Og etterpå skal vi stryke innsnittet nedover kroppen. Du kan tenke på det at det følger med gravitasjon. Nedover kroppen skal innsnittet. På ryggen skal jeg ha 2 innsnitt, her og der. Jeg gjør det samme her også. Jeg begynner på midten, tar en knappenål, stikker den inn midt i den ene markeringen, og opp i den andre. Sånn. Så har jeg ankeret mitt, så begynner jeg her oppe, for eksempel. Og bretter, sånn at jeg får prikken midt i stoffkanten. Setter en knappenål. Det er så langt jeg skal sy. Og så prøver jeg å flate det litt ut. Sånn. Og så gjør jeg det samme her nede. Strekker litt i det, når det flater seg. Setter igjen en knappenål. Det er så langt jeg skal sy. Sånn. Da ser jo den litt sånn ut. Og så gjør jeg det samme med det andre innsnittet her. Når jeg skal begynne å sy, så begynner jeg med innsnittene på forstykkene. Så jeg legger stoffet ned. Jeg setter syfoten ned. Ja. Jeg skal vise et triks. Hvis du drar ut en del av enten overtråden eller undertråden din, og syr et par sting, så kan du ta denne tråden her, og føre den ned til punktet der hvor du skal sy. Og da kan du sy på en måte oppå tråden og bruke den som en styrelinje. Ser dere det? Litt vanskelig å se her. Så jeg fester den, jeg kan holde den her nede. Og en annen ting, fordi at denne skal jo gå i vinkel, det er at på de aller fleste symaskiner så er det markeringer. Så her har jeg nullmarkeringen. Se om jeg ser det. Nullmarkeringen på min, og det betyr altså senterpunktet for nålen her borte. Så jeg kan også drive og følge med på hva som skjer her borte, ved å ha kontroll helt her nede på andre maskinen. Men det er som sagt ikke dumt å bruke den der tråden og la den ligge i rett linje. Og bare sy rolig og forsiktig, og trekk ut knappenål etter hvert, aldri sy over knappenåler.
Vi skal altså helt ut I spissen her. Jeg pleier å sy litt forbi, sånn. Så rører jeg litt tilbake. Sånn. Da har jeg kommet helt ut I kanten, så jeg tar alltid en liten sjekk på innsiden. Det blir jo utsiden hvordan det ser ut da. Da ser den fin ut her. Og så pleier jeg da å ta vekk, eller for å være helt ærlig så pleier ikke jeg å bruke den tråden bortover her. For når du har gjort det noen ganger så går dette mye greiere. Men hvis du gjør det sånn, så må du klippe den vekk. Så ikke den blir liggende inne I innsnittet ditt. Og noen steder vil du se at den sydd fast I stingene, men det gjør ikke noe, da bare klipper du den forsiktig vekk, sånn. Så klipper vi alle løse tråder, sånn. Der. Da har vi sydd innsnittet. Og så skal vi I gang og så sy knappestolpen. Vi har jo allerede rettet inn, og vi har rettet inn 2 ganger. Og vi har nålet, og jeg ser nå at jeg har nålet egentlig litt dumt. Det var feil side. Her skal vi nå sy nedover her med en veldig jevn avstand. Da skal jeg si 2 ting. For det første nå så må du sjekke at symaskinen din har pene sting på baksiden. For nå det baksiden som blir synlig her. Hvis du syr og du ser at symaskinen din ikke har så pene sting på baksiden, da må du snu arbeidet, og så må du sy med retten av blusen opp og holde jevn avstand. Så kjør en liten testlapp og se på stingene på forsiden og baksiden. Og nå skal jeg altså prøve å holde meg I jevn avstand her borte, men det egentlig ikke her jeg skal ha hovedfokus, det her. Så det ser ut som hvis jeg nå kan følge på en måte rundt dette 4 cm merket mitt her, og hvis ikke du har en stingplate med masse markeringer, så kan du sette en teip. Det jo en god hjelp. Det jo sånn. Så trekker du ut knappenåler fortløpende. Og det som viktig nå, det at vi syr så nærmt denne kanten, at vi låser inne sårkanten, eller den rå kanten. Så vi vet at under her så har vi et sømmål på 1 centimeter. Så det betyr at vi må nå være på mindre enn 1 centimeter, og kanskje en 1/3 centimeter fra kanten hadde vært fint. Og jeg har fremdeles nå fokus på kant I kant her. Ikke så veldig mye hva som skjer der, men at det går kant I kant her. Sånn. Og selv om jeg nå, noen steder kom veldig tett ut I kanten, så jeg har sydd på stoffet, men jeg vil se at på forsiden da, så det helt igjen avstand fra kanten foran. Nå skal vi sy en stikning til. Vi skal sy en stikning langs kanten midt foran. Nå skal jeg passe på at jeg drar den litt ut. Du kunne sikkert tatt et strykjern og strøket en liten ekstra omgang før du gjør dette. Sånn.
Du må finne en avstand som du er komfortabel med fra kanten og inn på stoffet, og du bestemmer selv, men prøv å holde den samme avstanden hele veien. Jeg har et rødt merke på foten min her, så jeg prøver å la kanten på stoffet følge det røde merket. Det er midt på den klare plastikkfoten her. Så da prøver jeg å la hånden min styre stoffet helt her ute, sånn at det glir igjennom jevnt. Da gjør du det samme med det andre forstykket, så skal vi stryke innsnittene etterpå. Nå skal vi ta innsnittene på bakstykket. Her også kan du ta trikset med den tråden hvis du vil, eller du kan prøve uten. Vi skal begynne helt i kanten på stoffet, der hvor innsnittet skal være. Det er nesten sånn at du syr på utsiden. Du kan feste litt frem og tilbake der. Og jeg skal ikke lenger ut til 1 centimeter her nede. Sånn. Og så skal jeg sy meg tilbake igjen. Helt ut i kanten. Så her. Ser fint ut. Og det ser fint ut. Da gjør du det samme med det andre innsnittet på ryggen. Og så skal vi stryke litt. Jeg skal vise 2 forskjellige måter å stryke disse innsnittene på. På forstykkene så skal vi stryke innsnittene som går vertikalt nedover. Så det jeg pleier å gjøre, er å ta strykejernet forsiktig og legger mot sømmen. Og så holder jeg forsiktig opp i blusen mens jeg folder og lager en liten rull. Og det gjør jeg helt bort her. Jeg er veldig lett på hånden. Og når jeg kommer inn i spissene, er jeg nødt til å stryke den nå, men ikke dra for hardt. Bare la tuppen av strykejernet komme inn i tuppen av innsnittet, noe sånn. Og nå setter jeg det ned med spissen ned, sånn. Og nå skal vi snu og se hvordan det ble. Og da ser vi det at jeg har fått presset det fint ut, men jeg har fått litt for mye stoff i snittet, så nå presser jeg det fra denne siden og drar litt mer i det. Sånn. Jeg
tror jeg den ble ganske grei. Litt igjen her. Sånn. Ja, da ble den ganske fin. Sånn må vi holde. Da ble det grei. Og så den andre måten, det hvis du har en sånn strykeskinke. Da gjør vi det så vidt på samme måten. Vi skal altså stryke da fra oss, men da stoffet allerede litt formet her opp på denne skinken. Og dette funker jo veldig bra, men jeg synes faktisk av og til for min egen del at det nesten lettere å stryke flatt, for da har jeg mer kontroll på strykejernet. Sånn. Så la oss nå se. Den var brettet ut. Ta en liten stryking til der. Ja. Den er fin den. Jeg stryker bare litt rundt. Jeg liker å stryke når jeg holder på. Sånn. Så det var forstykkene. Og så er det jo det samme på bakstykkene. Innsnittene på bakstykket skal presses inn mot midten. Og da begynner jeg på midten her. Sjekk at du ser. Sånn. Jeg holder litt her og holder litt imot med strykejernet. Og det gjør jeg bortover hele her. Og når jeg kommer opp her, så gjør jeg sånn på de foran, at jeg løfter opp, og på en måte masserer litt stoffet akkurat der. Så gjør jeg det samme nedover her. Og helt nede i spissen her, så løfter jeg opp stoffet og lager en liten bue. Og så får jeg strøket det, sånn at det blir en fin overgang. Og da ser vi på det her, at da ser det pent ut. Og så gjør jeg akkurat det samme med det andre innsnittet. Da kan vi sy skuldersømmene. Vi legger stoffene rette mot rette. Vi syr skuldersømmen her. Og vi syr skuldersømmene her. Og avhengig av hvor glatt stoff du har, så setter du masse nåler. Hvis du ikke har så glatt stoff, så setter du bare noen nåler. Ofte så holder det med en i begynnelsen og en i slutten, sånn at du har posisjonen til du kommer til symaskinen. Sånn. Nå skal jeg sy skuldersømmene. Nå skal jeg kaste over, og det gjør jeg med en overlockmaskin, men der kan du bruke zigzag. Og så skal jeg ta en rett søm rundt hele halsen for å holde den på plass. Nå skal vi kaste over sømmene her, så det kan du velge å gjøre enten med en zigzag. Jeg tar en overlock på dette. Da vil jeg sy en søm langs kanten hele veien rundt for å holde stoffet på plass. Når vi kommer til skuldrene, så legger jeg sømmen bak mot bakstykket. Da gjør jeg det samme her. Jeg skal danse mot bakstykket.
Da vi klar til å sy sammen kragen rette mot rette. Oppsann. Da skal vi altså sy fra punktet her nede og rundt hele kragen og stoppe på det tilsvarende punktet på andre siden. Vi fester med nåler først. Husk alltid å ta ut knappenåler. Jeg beklager, nå har jeg klart å stryke hele kragen og ikke ta opp film. Så jeg skal vise hva jeg har gjort. Jeg har først klippet sømmene ned rundt hele kragen til halvparten. Så har jeg tatt saksen og skråklippet i hjørnet, og så har jeg klippet inn til hjørnet, det innvendige hjørnet her. Så har jeg tatt en eller annen litt sånn butt ting, så jeg ikke ødelegger stoffet, for å presse hjørnet pent ut. Sånn. Så har jeg altså tatt strykejernet og strøket, og for å få til en fin kant her, så har jeg rullet litt med fingrene her, for at den skal ligge midt på, og så har jeg bare presset forsiktig rundt hele, og det har jeg gjort rundt hele kragen. Så når det er gjort, og du har gjort det, da er vi klart til å begynne å feste kragen til selve blusen, og da fester vi med knappenåler. Og da skal kragen festes med den stabiliserte siden ned, rette mot rette med blusen. Så da har du et merke på midt bak. Og så fester du her foran, og da legger vi altså denne kant i kant her,
For den skal etterpå gjemmes inn i blusen. Så da er det viktig at det er kant i kant. Og så jobber du det rundt. Da begynner jeg å sy her ute i spissen. Skal vi se. Sånn. Det samme her. Jeg syr helt bort hit. Sånn, skal vi se. Så da blir den Vent litt. Det er bare det er ikke en krødd i sømmen. Skal vi se. Da ble jo den fin hele veien rundt. Nå skal jeg altså bare sjekke at dere ser. Nå skal jo denne kragen brettes ned, og det betyr at denne delen her skal brettes inn. Og da, i og med at den er så skrå, så er vi nødt til å klippe litt i denne. Men vi kan ikke klippe så alt for mye. Så for det første, denne spissen kan jeg jo kutte, så sømmene til underkragen kan jeg ta litt bortover, sånn. Så skal vi se om det var nok. Ja, for jeg vil jo ha masse løse tråder. Jeg vil jo gjerne få hele denne skjult inn i kragen her, sånn. Der. Hva er dette for noe da? Jeg bretter den inn og bretter den over. Sånn. Så bretter jeg, må vi se. Så fortsetter jeg å brette ned til sømmen her. Og sette nåler hele veien. Og da kan du velge når du har gjort dette, om du vil sy den sømmen med maskin. Men jeg har tenkt å ta den for hånd. Da blir den helt usynlig på innsiden, og så blir den egentlig helt usynlig på utsiden også. Så du bretter sømmene oppover, det kunne vi strøket også. Og så kragen ned til, og så setter nåler. Jeg setter en liten knute på tråden min, og så pleier jeg også å åpne opp, og så feste litt borti her. Bare et par sting, fordi at borte i tuppen, der hvor vi begynner å sy, her er det allerede ganske mye stoff. Så jeg vil ikke ha også en trådknute der borte. Og så bare syr jeg litt bortover med lange sting, til jeg kommer bort til tuppen. Sånn. Så lar jeg bare den ligge ganske løst inn i kragen der, sånn. Så når jeg da skal brette denne inn her, så ser dere den har jeg klippet litt ned til. Passer på at jeg bretter den og folder den godt inn.
Kanskje jeg klippet litt for mye av den. Og så tar jeg et sting her, og et sting der. Nei. Sånn. Og så tar jeg et lite sting i her, som bare går gjennom stolpen på innsiden og ikke på utsiden. Sånn. Nå gjør jeg det samme her oppe. Enten så tar du bare et par tråder, eller så tar du inn en liten bit, sånn. Så fortsetter jeg bort her. Sjekk at den ikke går gjennom på forsiden. Sånn, men nå kommer du til skjorten, der var det bare ett lag stoff. Så da må vi ta stingene våre akkurat her i kanten. Først mangler det et sting her. Sånn. Så for at disse skal bli usynlige på forsiden, så må vi ta det lille stinget akkurat på oppsiden av sømmen vår her. Da er vi fremdeles i sømmene. Jeg skal vise. Da er vi i sømmene her inne, og vi stikker ikke gjennom underkragen. Sånn. Og da fortsetter du med det bort rundt hele kragen, eller du setter masse nåler, og så syr du den sømmen på maskin. Og hvis du gjør det, så kan du samtidig også sy stikningen rundt hele skjorten. Jeg syr stikningen etter jeg har sydd dette for hånd. Nå har jeg håndsydd hele kragen på innsiden. Nå har jeg lyst til å sy en stikning. Og den stikningen vil jeg gjerne ha rundt hele kragen. Så jeg vil også ha den nederst her på kragen. Så det jeg kommer til å gjøre, jeg kommer til å sy denne stikningen fra innsiden av blusen, for dette blir jo den kragen på utsiden når du bretter den ned. Så da vil jeg se alt hva jeg gjør. Så jeg begynner rett og slett, skal vi se, jeg tror jeg skal begynne denne retningen her. Sånn. Og når jeg syr nå på kragen bortover her, så ser dere det her ligger den opprinnelige maskinsømmen min. Så når jeg syr på stoffet her, så vet jeg at jeg treffer på stoffet på andre siden også. For det er sydd fast helt ned til den maskinsømmen. Nå følger jeg i jevn avstand fra syfoten, så jeg følger nå den røde markeringen her med stoffet mitt. Sånn.
Så hvis jeg da snur, så har jeg fått sømmen inn på her, men den blir uansett dekket når vi bretter ned. Når vi ser på innsiden da, så har jeg en jevn stikning som går langs hele kragen. Du klipper ut 2 ermer speilvendt, og så må du gjøre markeringene. Det har jeg gjort her. 3 markeringer, det skal treffe skuldersømmen. Herfra til hit setter vi inn en holdningstråd, og jeg setter et kryss på det som bak mot ryggen. Så dette i front, og dette bak mot ryggen. Så jeg skal gjøre 2 ting før vi går i gang og sy sammen ermet. Det ene at jeg skal kaste over kanten her nede. Det kan du gjøre enten med en overlock eller med en vanlig zigzag. Det neste jeg skal gjøre er at jeg skal sy en søm ut i kanten fra hit til hit, og passe på at jeg har en sånn cirka 7-8 cm trådender i hver retning. Så jeg henter opp litt undertråd. Og så syr jeg. Sånn. Der. Nå har jeg sydd inn holdningstråden. Nå skal jeg sy sammen sidesømmen, eller underarmsømmen blir det jo, så jeg legger rette mot rette. Du må gjerne bruke nåler. Jeg pleier ikke det på sånne korte strekk. Sånn. Og så skal du kaste over her, enten med zigzag eller med en overlocker. Og hvis du bruker en overlocker, så må du passe på at sømmen din ikke kommer på innsiden av den sømmen som du har brukt for å sy sammen ermet. Denne enden her tar jeg en liten nål, og så syr jeg den tilbake bare et par centimeter der, og klipper av. Og denne enden her kan jeg klippe direkte av, for her skal vi sy ermet videre fast inn i blusen. Jeg synes det kan være vanskelig å vite hvordan jeg skal legge ermene, og jeg syr stadig vekk feil. Så jeg skal ha krysset mitt bak og ermet sånn. Så da vet jeg at jeg skal legge, ja, jeg kan gjøre sånn hvis jeg holder fast nå på underarmsømmen der og stikker hånden inn gjennom her. Da er jeg på rett sted. Nå setter jeg nål. Nå lurer du kanskje på hvorfor jeg ikke har gjort noe med denne holdningstråden enda. Og det er fordi at jeg pleier å ta det når jeg kommer dit. Så nå har jeg satt nål her nede under armen. Nå tar jeg topppunktet på ermet og setter en nål her ved skulderen. Det er mange måter å gjøre det på. Dette er bare den måten jeg liker. Så fordeler jeg nå nåler.
Jeg stopper litt fra trådene mine, og jeg gjør det samme på andre siden. Sånn. Nå ser vi det at ermet her er litt for stort for strekket som vi skal montere det på. Så da tar jeg fast i den ene tråden. Og begynner å rynke litt. Hvis du vil, så kan du fordele rynkene dine helt i toppen og få et pufferme. Men mønsteret er lagt opp til at det egentlig skal være bare en holdning. Så nå trekker jeg til jeg får sånn cirka samme lengde på begge deler. Og så fordeler jeg det lille som er av rynker nå, jevnt. Så gjør jeg det samme på andre siden. Sånn, og nå skal vi sy fast ermet. For å lettere se hva som skjer nå, så anbefaler jeg at du syr dette sammen, sånn at du har ermet opp, her ser du krysset mitt, og blusen ned. Sånn helt ordentlig sett så skulle vi kanskje gjort det motsatt vei, men dette funker veldig bra. Og frem til rynketråden så er det bare å sy. Sånn. Nå skal vi begynne å være litt forsiktige, fordi at nå skal vi klare å sy i ermet uten at det får rynker og krøller. Så vi må legge det flatt. Og fordele stoffet, sånn at det ikke kommer inn. Krøller i sømmen. Jeg tror dette hadde vært enklere hvis jeg hadde gjort det motsatt vei. For da kunne jeg jobbet med stoffet. Jeg tror jeg gjør det. Nå skal vi se, jeg klipper tråden. Da skal jeg forklare hva jeg mener med motsatt vei. Da syr jeg med ermet ned. For da vil min bevegelse med hånden her være med å strekke stoffet under. Sånn. Jeg bøyer det litt opp og strekker det litt. Sånn liksom. Ser dere det at nå strekker jeg på stoffet?
søren, her var mye feil. Nå kom jeg feil vei. Skuldersømmen skal jo selvfølgelig andre veien. Ai. Sånn. Da begynner jeg bare et lite skritt tilbake igjen. Ai. Sånn. Sånn, da har jeg totalt sett vært rundt, og hvis du er lur så ser du jo hele denne videoen først, og så slipper du gjøre alt det jeg gjør feil. Sånn. Vi da ser på ermet her, så ser vi det at vi fått det i da, sånn, bare med et par rynker. Som jeg også spretter opp og fikser. Da er selvfølgelig akkurat der hvor jeg sydde med dobbelt tråd. Ok, jeg spretter opp dette, jeg rynker litt bedre her oppe, og så syr jeg det på plass igjen, sånn at det blir ok. Men da, etter jeg har gjort det, så tar jeg overlokkeren og overlokker rundt hele, og så møtes vi igjen. Nå har jeg nålet opp opplegget på begge ermene, sånn at det er klart å sys. Nå skal jeg nåle opp opplegget helt nederst også, og jeg legger opp for å brette opp 1 centimeter 2 ganger. Sånn bretter jeg meg bare rundt hele blusen. Og setter nåler. Du må gjerne stryke først hvis du vil. Jeg synes at på de buete kantene så bretter jeg det bedre med fingrene uten å være redd for å brenne meg. Og så setter jeg nåler litt tett. Sånn. Og det gjør du langs hele kanten. Og så begynner jeg med å sy kanten nederst, for da blir jeg kvitt alle nålene, og jeg har satt en hel haug med nåler. Nå prøver jeg å holde en jevn avstand fra den nederste kanten. Sånn. Da er det ermene. Skal vi se. Så om du har fri arm nå, så er det jo lettest å koble den til. Eller ta vekk esken din. Sånn. Nå skal vi se. Nå kjenner jeg med fingrene at her inne går kanten min. Da skal jeg ha cirka avstand. Sånn. Der. Jeg kjenner med pekefingeren nå hvor sømmen er på innsiden. Så det er den. Så satser jeg på å treffe midt på her.
sånn, sjekke at alt sydd fast, flott. Da gjør jeg det samme med andre erme, og så stryker vi hele skjorten. Når det kommer til plassering av knappene, så kan du jo selvfølgelig fordele de jevnt utover. Det gjorde jeg på blusen her. Problemet her er at da har jeg fått akkurat et område her som gaper litt, så jeg kommer til å sy på en trykknapp på innsiden. Det du bør gjøre, ta på deg blusen din, så finner du det punktet som er akkurat på linje med brystpunktet ditt, og markerer det, for der må vi ha en knapp. Og så tar vi utgangspunkt i det punktet når vi fordeler resten av knappene, sånn at vi får knapper som gjør jobben sin. Når du har funnet ut hvor den knappen skal sitte, som sitter da på brystpunktet, så gjelder det da å fordele avstand til de andre knappene. Og det er flere måter å gjøre det på. Det ene er jo at du ser hvor langt, la oss si at jeg vil ha knappene fordelt på 63 centimeter. 63 centimeter, jeg vil ha 8 knapper, så det betyr at jeg skal ha 7 mellomrom. Nei. 9, så det betyr at det skal være 9 centimeter mellom hver knapp for meg. Så hvis jeg bare prøver å legge ut knapper for å se, så det er egentlig oppover der jeg er mest interessert i. For spørsmålet er hvor høyt opp skal den øverste knappen. Og jeg knepper aldri blusen min helt igjen, for ideelt sett så skulle jo den settet helt her oppe. Så for meg så er det greit at den sitter der. En annen måte å gjøre det på, det er hvis du har en sånn, jeg tror det heter Simflex, men det er altså et form for trekkspiller som fordeler knappehullsavstanden. Så da kan jeg strengt tatt dra den ut, som for eksempel, og da kan vi jo sjekke om jeg er fremdeles i 9 cm da. Ja, jeg er faktisk det. Så begge metoder funker jo veldig bra. Så da kommer jeg til å sy knapphullene mine sånn inn, og jeg kommer til å akseptere at det da er en avstand der oppe, fordi at jeg bruker blusene mine med nedbrettet krage og åpen sånn at den blir ved. Hvis du ønsker å ha knappene helt opp, og de da ikke treffer overens med akkurat punktet her, så går det helt fint, og du kan sy, og du kan prøve blusen. Og hvis det funker, så er det jo greit, men hvis du synes at den gaper her, så kan du sy på en liten trykknapp på innsiden, bare for å holde den fastlukket. Men da markerer jeg nedover her, et lite merke. Trekk ut knappenål der. Sånn. Nå har jeg bare markert plasseringen nedover, ikke fra kanten. Her må jeg sy en prøve og se hvor jeg skal plassere min knapphullsfot for å få dette til å bli pent. Og jeg må også teste i forhold til mine knapper hvor bredt knapphullet mitt skal være. Og det må du gjøre også. Og har du ikke sydd knapphull før og er litt usikker på det, så har jeg en egen video på det som ligger noen år tilbake på YouTube-kanalen, men jeg kan linke den under her.
når du skal sprette opp til knapphull, så det jo mange måter å gjøre det på. Du kan klippe, du kan bruke en sprettekniv, eller du kan bruke noe som heter et knapphullsjern. Jeg skal vise dette, for det ikke sikkert du har sett det før. Det ser ut som et veldig spisst stemjern, bare det at spissen går ned på begge sider. Og mitt så spisst at jeg trenger ikke bruke noe hammer, jeg bare trykker det ned. Og hensikten med å bruke noe sånt er å være sikker på at vi ikke kutter over disse trådene som forsterker knapphullet i hver sin ende. Men det ikke noe problem å bruke en vanlig oppspretter, en sprettekniv. Da begynner du fra siden og spretter det til midten, så begynner du fra andre siden og spretter det til midten, sånn at du sikker på at du ikke skjærer gjennom. Og det samme med saks. Begynn kanskje litt fra midten, og så jobb litt forsiktig. Men denne legger jeg altså bare kant i kant her, og presser ned, og så kant i kant på andre siden, og presser ned, og da knapphullet mitt åpent. Nå kan vi merke til knapper, på samme måte som vi merker til knapphull. Hvis dere ser nå, så knapphullet mine litt forskjøvet inn mot blusen, og det fordi at når knappen sitter her med en liten hals, så vil den dra seg bort her og vil havne på midten. Så jeg har plassert de litt nærmere innerste kanten enn ytterkanten av blusen. Så det jeg pleier å gjøre, det å bare begynne et sted her. Og da skal knappen sitte midt på knappstolpen. Knappstolpen 4, så den skal sitte der. Så det jeg pleier å gjøre da, det at jeg syr fast en knapp, så knapper jeg igjen, og så markerer jeg neste, syr fast en knapp, knapper igjen, og så jobber jeg meg utover, sånn at jeg ikke merker opp alle på en gang. Så da gjør jeg det, og du kan velge, jeg har trukket knapper, så disse må jeg sy på for hånd, men har du knapper med hull i, så bare syr du de fast på maskin. Da var også mine knapper sydd på plass. Dere ser den knappen jeg diskuterte her øverst, jeg synes ikke det gjør noe, jeg bruker uansett blusen min sånn, dere ser heller ikke denne knappen her. Så for min del så det helt i orden. Men jeg håper dere synes det har vært gøy å se, og jeg håper det har inspirert dere til å sy mer, og så håper jeg at dere følger med på YouTube og abonnerer og får varsler og sånn. Så dere oppdatert når det skjer noe mer her.